Vig Østad Bruvoll er et moderne sagbruk som lokalisert like ved Lillehammer. Tre jo et byggemateriale som har fremtiden foran seg. Det en viktig del av det grønne skiftet, og det veldig miljøvennlig sett i forhold til en del andre byggematerialer. Og vi ser stadig flere eksempler på at å bygge i tre, det ikke bare miljøriktig, men det faktisk også veldig lønnsomt. Det som litt unikt med vår industri, det jo det at vi forbruker hele råstoffet, altså da tømmerstokken, i sin helhet. Produkten går jo ut til kunden, men halve tømmerstokken blir flis, og den sender vi da til treforedlingsindustri, hvor den da blir brukt til sponplater, den blir brukt til isolasjon, den blir brukt til alt mulig rart. Norge har allerede en utslippsfri kraftsektor. Det grønne skiftet her i landet består derfor i hovedsak av omlegging fra fossil til fornybar energiforbruk innen industri og transport. Statkraft Europas største produsent av fornybar kraft, og vi har en betydelig virksomhet innen biobasert fjernvarme. Sammen med det svenske treforedlingsselskapet Södra har vi besluttet å utvikle andre generasjons biodrivstoff. Planen å bygge et pilotanlegg på Tofte, og deretter to fullskalaanlegg for biodrivstoff i Norge og Sverige. Verden endrer seg i stadig raskere tempo, og ny teknologi drivere. Dette gir nye muligheter og arbeidsplasser. På vei mot et klimaneutralt samfunn beslutningstagerne avhengig av gode analyser. Ingen ønsker å iverksette tøffe tiltak uten å kunne dokumentere effekten. Dette utgangspunktet når IBM sammen med myndighetene i Beijing har utviklet et system som viser sammenhengen og mulig utvikling av forurensningen. Finnmark Rein leverandør av verdens beste kjøttråvare. Hvorfor det? Jo, for vi sitter med 30 000 år gammelt dyr som lever i uberørt natur og totalt upåvirket av menneskehender. Da vi startet opp, så vi det at prisen på reinkjøtt var den samme krone for krone som i 1986. Noe var galt. Og det Finnmark Rein har gjort, det å gå til reineieren og si at vi betaler bedre for å ha mer bærekraftige flokker tilpasset beitegrunnlaget. Det betyr en bedre flokkstruktur med bedre simler som får bedre kalver, som har et bedre liv, altså dyrevelferd i praksis, og det ender jo opp med et bedre produkt i kunden.